Det er tette bånd mellom Hells Angels i Norge og Sverige. Her er Göteborg-presidenten ferdig ransaket av politiet på Hamar i mai 2009. Så jeg er jo ikke forbånet over at Hells Angels-avdelinger i Norge har mye stabilt samarbeid med Hells Angels-avdelinger i Sverige. Og altså, det som er jo at vi har jo E6-en som løper rett gjennom Sverige enda opp til Oslo. Hells Angels vil leve etter sine egne regler, utenfor samfunnet. En verden der vold og trusler sikrer dem makt og hindrer media innsyn. Mikael Johansson forsøker å stoppe NRKs fotograf. Er du polis? Er du politi? Han er ikke politi, nei. Ja, men, hva er det med for noe? Ja, han må ikke la meg ikke være. Og hvem? Og hvem? Og oss. Jeg har sagt det. Hva heter du da? Du måtte være jobbet. Du må fotre oss, så må vi se hvem man er. En av Mikael Johanssons undersåtter sendes ut for å hindre filmingen. Og sjåføren i bilen forsøker å rygge etter TV-fotografen. Men politiet griper inn. Noen måneder senere blir Mikael Johansson, Göteborg-presidenten, kastet ut av Hells Angels. Han havner i såkalt bad standing. Samtidig brenner det nybygde huset hans ned til grunn. Svensk politi bekrefter at huset er påtent. I Göteborg finnes to Hells Angels-klubber. Vi blir med poliskommissariet Bertil Claesson til den ene Hells Angels-festningen utenfor byen. Det her er uten tvekan Europas fremste Hells Angels-gård. Nå kommer ni å videoovervåkes, så ni kan le. Vi kommer å være på bild fra og med nå. Nå er de nog säkert jätteintresserade och nu har de noterat vårt bilnummer och så här då. Det är staket runt hela området, det är larmat, det är videoövervakat som jag sa. Ja, ja visst, det är jättefint. Det sitter en kamera uppe i det fönstret där. Jag vet inte om ni, jag tror ni ser den. Det är en bardel, en jättefin bar har de där. Underdelen är en verkstad. Den här delen är på övervåningen, då hade vi modern. Två medlemmar av den kriminella organisationen Bröderskapet Wolfpack blev slått ihjäl med ballträ i andra etage av klubbhuset. Hells Angels pussade upp hela etagen efter drapan. Men politiet fann till slut blodspor upp under takbjälkan. Bevis nog till att få ett medlem dömt till 10 års fängsel för drap och ett annat medlem till 1 års fängsel för att ha skjult en förbrytare. Akkurat som i Tromsø var mangel på vittne av det som gjorde saken vanskelig å løse. I samband med morden på de her to brødreskaperne, så valgte Hells Angels å bygge om hele overvåningen. Og det er jo bare for å avspegle litt hvilke ressurser de sitter på. Altså. I Norge forsøker 1%-klubben å ligge utenfor offentlighetens søkelys, sånn at de kan drive med sitt i fred. Likevel kan stadig store kriminalsaker knyttes direkte til de her miljøene, som er i sterk vekst over hele landet. I Göteborg og København har det de siste årene vært nærmest åpen krig mellom MC-bandene og andre kriminelle. Men det går også utover uskyldige. Vi er på vei dit nå til Storgatan der man sprengte bilen, midt inne i sentrale Göteborg. Her rører seg hvor mye folk som helst. Altså, det er helt her inne var vi altså. Det som skjedde var at Mehdi Sayed, bandidos-sjefen i Göteborg, ble nektet å komme inn på en nattklubb. Som hevn sørger han for at det ble plassert en håndgranat under dørvaktas bil. Bare flaks hindrer at dørvakta eller uskyldig i nærheten ble drept av den voldsomme eksplosjonen. Når tykker man at nå får det være bra? Nå får det være nok med det, va? Og det er, vil jeg nok påstå, folk i Göteborg jævlig trøtta på, altså. Altså. Vi gjorde jo en rapport 2004 som handler om rekruttering til de kriminelle gjengene. Den analytiken då slog ju fast att detta är grund och botten. Alltså när man tittar på gängproblematiken så säger analytiken så är det att det här är i grund och botten inget polisiärt problem. Detta är ett samhällsproblem. Och vi kan vara en del av lösningen, säger vi. Alltså vi kan hjälpa till och säga. Men det finns andra aktörer som måste ta ett större ansvar i detta, va? I Göteborg har de skönt att politiet inte kan få bukt med den organiserade kriminaliteten alena. Stat og kommune har stiftet en fellesenhet som skal bekjempe MC-gjenger og andre med alle lovlige midler.
Nå driver politi, skatt, toll, kommunen og andre etater felles etterforskning og innsats mot de kriminelle. Årsaken er at klubber som Hells Angels stadig infiltrerer nye grener av næringslivet. De kanskje får lemne gatuverksamheten for å drive sin kriminelle verksamhet på en annen nivå, snarere enn å skjøte narkotikamarknaden på gatunivå eller den typen av kriminell verksamhet. De forsøker veldig tona ned sin roll som Hells Angels og er i stedet oerhørt etablerede i företagsvärlden. Politi i flere land har avslørt at Hells Angels-medlemmer er involvert i kriminalitet i bygg- og eiendomsbransjen. Norsk politi ser nå på flere saker sammen med skatteetaten. Usikkerheten rundt inntekter, bosted og nettverk er et mønster som går igjen når myndigheter studerer Hells Angels-medlemmer. Kjell Arne Hansen, lederen i Hells Angels Tromsø, oppgir at han bor i klubbhuset. Men i folkeregistret har han i de siste tre årene stått oppført som bosatt i hjemmet til en kjent lokal entreprenør, som pleier nære forbindelser til medlemmer i Hells Angels. Entreprenøren er også nylig dømt i en voldssak sammen med Kjell Arne Hansen. Like før årsskiftet meldte Hansen flytting. Hells Angels-lederen har vært uføretrygdet i flere år, og har i de siste tre årene en årlig inntekt på knappe 150 000 kroner. Han eier nå denne Mercedesen. Nylig ble han fradømt retten til forsikringsoppgjør for en annen bil som han meldte stjålet. Forsikringsselskapet mente pengene til å kjøpe en sånn bil ikke kunne komme fra lovlige inntjente midler. Hansen har sammen med et prøvemedlem kjøpt klubbhuset for 3 millioner kroner. Han har også gjort flere eiendomsinvesteringer i byen. Oppgjørsmegleren som har hantert minst en av disse transaksjonene har selv vært samboer med en som nå er fullverdig medlem av Hells Angels. Bilder vi har fått tilgang på viser hun både på fest i klubbhuset og ute på kjøretur i Mercedesen til Kjell Arne Hansen. Leif Ivar Kristiansen utvandret fra Norge i 2005 og er offisielt sett bosatt i Göteborg. Han skal bo i en leilighet i denne villaen. Politiet i Göteborg bekrefter overfor Brennpunkt at Kristiansen i virkeligheten ikke har bodd på denne adressen. Vi vet at han har bodd i leiligheten til en beryktet pakistansk gjengleder på Mortensrud utenfor Oslo. Kristiansen har nå flyttet over til en leilighet i Oslo sentrum. En leilighet som eies av en investor som pleier en nær omgang med Hells Angels-medlemmer. Hells Angels-lederen har drevet en rekke tatoveringsstudioer i Norge, og i februar i år etablerte han et nytt selskap i England. Han har tidligere opprettet et eget investeringsfond i Sør-Afrika. Ifølge svensk politi har flere Hells Angels-ledere investert penger i Sør-Afrika. En tidligere svensk Hells Angels-president har fått utbetalt 2 millioner i uføretrygd de siste 10 årene. Svenske myndigheter har funnet 4,8 millioner kroner på hans kontoer i Sør-Afrika. Selv hevder han at han har vunnet penger på lotteri og spill. Tilbake i parkeringsanlegget under leiligheten der Kristiansen bor, stod det tidligere i år parkert en Harley Davidson og en Audi S8 som står registrert på medlemmer i Sverige. Begge ble brukt av Kristiansen og ble konfiskert av norsk politi for kort tid siden. Han bor altså ikke der han bor, han eier ikke det han kjører, og han har en aktiv reisevirksomhet med nettverk i mange land. Torsdag 6. november 2008 er Leif Ivar Kristiansen på vei til Zagreb i Kroatia. Han reiser sammen med Oslo-president Ove Jørgensen Høyland og to andre norske medlemmer. De flyr til Kroatia for å stille opp på dette årets andre verdensmøte i Hells Angels. Møtene og møtested er hemmelig. På flyplassen møter nordmennene ledere fra klubber i andre land. Møtene med toppledere fra ulike land gir Hells Angels mulighet til å utveksle informasjon som er for sensitiv til å ta opp på telefon eller internett som kan overvåkes. Langt færre er til stede enn ventet. Politiet har stoppet flere av medlemmene på grunn av deres kriminelle rulleblad.
Ingen av de fire norske blir stoppet, selv om alle er dømt for vold, narkotika eller vinningsforbrytelser. Det er her møtet foregår. Brennpunkt har fått tilgang til de hemmelige referatene fra møtet i Zagreb. Her skrives det mest om klubbens lover, juridiske saker og varemerkesikring. Medlemmens kriminelle aktiviteter er ikke klubbsaker og omtales ikke i referatene. Politirapporter om kriminalsaker som involverer medlemmer fra land til land viser at fremgangsmåter og mønster ofte er lik. Politiets rapporter bekrefter at kriminelle erfaringer utveksles fra medlem til medlem over landegrensen. Det referatene avslører er at Hells Angels er et strengt styrt internasjonalt foretak med ambisjoner om fortsatt vekst. Altså det er klart at de samarbeider og at de utnytter sitt nettverk, og at nettverket sen utnyttes av andre. Altså det de kan tjene penger på i kriminell verksamhet. Det kan være narkotika, det kan være innsmugling av lyxbiler, det kan være, du vet, you name it, va? Og det måste man også ha i minnet. Vapen skal transporteres. Narkotika skal transporteres. Altså, det måste transporteres. Det kommer ikke, va? Utan det måste transporteres. Og der er jo Hells Angels og Bandido starke, så de har en logistik og en organisation som finns over hele verden. Norske og nederlandske medlemmer er her på klubbhuset i Caribbean Brothers MC i Curaçao i Karibien. De sitter midt i den viktigste narkoruta mellom Sør-Amerika og Europa. Smuglere med tilknytning til nederlandske Hells Angels blir stadig tatt med narkotika av norske tollere. Ifølge politiet strekker forbindelsene seg fra Tromsø og tilbake til Karibien. Noe vi husker fra vestmerkene på det her nederlandske medlemmet på Hamar. Nederlandsk politi har dokumentert at Caribbean Brothers, Hells Angels-medlemmer og kolumbiansk mafia har samarbeidet for å få smuglet tunge stoffer til Europa. En forbindelseslinje med en blodig fortid. De tre nederlenderne Paul de Vries, Serge Wagner og Cornelius Pinnenburg var medlemmer av Hells Angels Nomads-avdeling i Nederland. De gjorde for noen år siden en dødelig forretning med utgangspunkt i Curaçao. Med en karibisk mellommann hentet Paul de Vries inn 293 kilo kolumbiansk kokain til Nederland. Paul de Vries og de to andre Hells Angels-medlemmene kuttet ut mellommannen. Det vil si de parterte han og kastet restene i elva i en bag. Deretter stjal de kokainet uten å betale den kolumbianske mafiaen. Dermed havnet hele klubben til de tre på dødslista til kolumbianerne. Brødrene i Hells Angels løste det her på sin måte. De tre kokaintyvene ble invitert på klubbmøte. Der ble de brutalt henrettet av sine egne brødre. Slik betalte nederlandske Hells Angels seg ut av problemet med kolumbianerne. Akkurat som etter drapene i klubbhuset i Göteborg ble hele andre etasje også i dette klubbhuset pusset opp. Politiet fant likevel blodspor og DNA fra alle de tre døde på åstedet. Mange av de her killene i dag er trøtte på sitt liv. Det er faktisk så, va? Altså, de er ikke beredde å prate med polisen om sin kriminalitet eller sine brødres kriminalitet, va? Men man er veldig trøtt på at selv alltid være utsatt, alltid være redd, alltid være beredd å stelle opp, alltid gjøre de her kriminelle handlingene. Politidirektoratet lovte å stanse veksten av disse MC-bandene med en offensiv handlingsplan i 2004. Siden den gang har klubbene eksplodert i antall. De har sikret seg et uttall av supportmiljøer i og utenfor kriminelle miljø over hele landet. I det kriminelt belastet 1%-miljøet slåss nå Hells Angels, Bandidos, Outlaws og nykommeren fra Australia, klubben Coffin Cheaters, om hvem som skal styre og bestemme. I Sverige er 1%-klubber definert som samfunnstruende virksomheter. I Norge får de stort sett vokse i fred. Altså, Hells Angels er et multinasjonalt företag. Altså, om man utgår fra det, så innebär ju det att de verkar ju i dagsläget fan med över hela världen. Alltså de har avdelningar över hela världen. Alltså Hells Angels är ju oerhört mån om sitt namn, va? Och det är Bandidos också i det här sammanhanget. Det är två multinationella företag i brott. Så enkelt är det.
I Tromsø er rettssaken om knivstikkinga i klubbhuset over. Retten fant at tiltalte Lillis hadde handla i nødverge. Men likevel så brutalt at det ikke kunne forsvares av nødvergeretten. Den tidligere Hells Angels-sjefen i byen blir dømt til 2,5 års fengsel. Lillis, som fra guttedagene hang i buksebenet på sin storebror i MC-klubben Harry, og vokste opp med drømmen om sykkelen og åpne landeveier, er på flukt fra sine gamle brødre i Hells Angels. Han er ute i bad standing, og har ifølge folk som kjenner han, lagt MC-livet på hylla for godt. Hva som faktisk skjedde den kvelden, på Hells Angels-huset i Tromsø, vil vi sannsynligvis aldri få vite. De som var til stede, er enten for redde, eller ønsker ikke å snakke. Leif Ivar Kristiansen, Hells Angels-lederen i Norge, kan reise hjem. Taktikken har fungert igjen. Frykten har gjort at den fulle og hele sannhet ikke kom fram denne gangen heller. Vi har gitt flere leirer i Hells Angels Norge tilbud om å se dette programmet på førehand. Men ingen av dem har nyttet seg av muligheten til å se filmen eller kommentere opplysningene. Er den tause dramatikken i rettssalen i Tromsø et godt bilde på hvordan Hells Angels styrer på? Det er nok en god illustrasjon hvor frykt, taushet er sentrale deler av deres virksomhet, så jeg er ikke overrasket over det jeg har sett, nei. Denne frykten som disse bandene spiller på, påvirker den også politiet? Nei, politiet frykter ikke disse kriminelle MC-organisasjonene eller miljøene. Men å jobbe lokalt på et lite lensmannskontor opp mot disse miljøene, det er klart det er krevende og av og til og helt sikkert skaper noe frykt. Og når man står der mer eller mindre alene opp mot et sånt et miljø, så er det klart at det sikkert kan gå ulike tanker gjennom huet på folk, også politifolk. For 6 år siden kom den store planen for bekjempelsen av organisert MC-kriminalitet, der målet var å begrense antall medlemmer og klubber og hindre nye etableringer. Hvordan har det gått siden den planen kom? Det har blitt flere klubber, det har blitt flere medlemmer, så det har jo vært en ekspandering. Så hvis man måler ut fra det alene, så har man jo ikke lykkes, men det blir jo for snevert. Det er jo gjort... Det var et viktig mål i denne handlingsplanen, å begrense klubber, hindre nye etableringer og begrense antall medlemmer, og så har tallet gått til værs. Hvor er det dere feilet? Ja, som jeg sa, hvis man tar det isolert, så har man ikke lykkes. Men det er jo... 75% av alle Hells Angels-medlemmer er jo domfelt, så det er jo klart at det er gjort veldig mye bra politiarbeid underveis. Men jeg tror rett og slett at det må jobbes på en bredere front med større langsiktighet og større tyngde over tid for å lykkes. Og forløpig så har det vært litt for smalt og litt for spett. Hvor er det politiet har hatt sitt fokus i bekjempelsen av organisert MC-krim? Det sentrale over tid har jo vært i forhold til narkotika, grov vold, bruk av trusler, den mer tradisjonelle organiserte kriminaliteten. Men politiet i Norge er godt kjent med at de er i ferd med å involvere seg i type hvitvasking, eiendomsforhold, transportbransje, entreprenør, restaurant, tatueringsvirksomhet, den type ting. Nå vet vi at medlemmer i Hells Angels kontrollerer over 60 firmaer i Norge. Vi vet at de investerer i bygg og eiendom. Hvorfor har ikke politiet skiftet fokus og gått etter pengene? Uansett type kriminalitet, uansett om man går etter kriminalitetsformene eller at man går etter de ulike nettverkene, så er det viktig å ramme dem økonomisk. All erfaring viser at det er krevende, men det er ikke riktig at politiet ikke går etter pengene. Men det er helt åpenbart også at man kan gjøre en bedre jobb enn det som er gjort.
Men har politiet hatt det rette fokuset i kampen? Det er alltid et spørsmål. Det er i hvert fall ikke fokus eller mangel på fokus som er årsaken til at vi har så vidt mange klubber som vi har i dag. Hva er årsaken? Ja, det er ganske sammensatt. Dette her har vært miljøer som da har vært etablert i mange, mange, mange år. Og det finnes ingen kortsiktige løsninger på dette her. Og da tror jeg man må begynne med å erkjenne at det er et samfunnsproblem. Det er et samfunnsproblem som mange må ta et ansvar for. Mange nok har ikke gjort nok så langt. Det er alt for mange som er stille. Det er alt for mange som ikke sier noe, som ikke melder seg på i den debatten som jeg mener bør være rundt disse kriminelle miljøene. Hvem er det du snakker med nå som er stille? Nei, jeg tenker på kommuner, jeg tenker på politikere, jeg tenker i og for seg på politiet, næringslivet. Hvor er media? Hva er medias rolle i forhold til kritisk journalistikk? Jeg tror det er veldig mange lokale journalister som kvier seg for å gå til de klubbene som er etablert lokalt og stille kritiske spørsmål. Den naiviteten må vekk, og folk må på banen. Sier du nå at politiet står nok så alene i kampen mot kriminelle MC-bander? Ja, det tror jeg nok. Ja, svaret på det, ja. Men det er hederlige eksempler, og jeg tror også vi må være så selverkjenne og si at også politiet på en del områder kunne ha gjort mer. Takk skal du ha, Atle Rolf Mathisen.